Hvis det hadde vært mulig å ha en brusmaskin på skolen, ville du hatt det? Ja. Hvorfor det? Jeg liker brus. Hva brus liker du? Cola. Hvorfor liker du akkurat den brusen? Fordi jeg synes den god. Hvis det hadde vært mulig å ha en brusmaskin på skolen, ville du hatt det? Ja. Hvorfor? Fordi det hadde vært rått, slipper du å gå så langt til Coop. Men hva hvis det hadde vært dyrt? Spørs hvor dyrt. Ok, jeg sier 50 kroner for en brus. Da hadde jeg gått til Coop. Så da ville du ikke hatt brusmaskinen? Nei. Men hva pris hadde du tenkt deg hadde vært greit for en brusmaskin å ha? Om 20 og 30. Hvis det hadde vært mulig å ha en brusmaskin på skolen, ville du hatt det? Ja, jeg tenker det hadde vært veldig kjekt valg. Veldig mye utvalg i brus, så det hadde vært spennende. Hva hvis det hadde vært dårlig utvalg med brus i en brusmaskin da? Hva tenker du som dårlig utvalg da? Pepsi Max? At det bare er en sort brus og ingen liker spesielt godt? Det hadde vært ganske tamt da, egentlig. Det er jo kjekt å ha mye utvalg. Og nå har vi jo iste og sånne kaffebooster her, vanlig kaffe. Pepsi Max har vi jo, har vi ikke det? Vet ikke. En brus i hvert fall. Men en brusmaskin har vært veldig kjekt da. Det er det. Hvor tenker du at en brusmaskin kunne ha stått? Blir det noen kantinolinjerne? Kanskje her? Eller kantina? Hvis det hadde vært mulig å ha en brusmaskin på skolen, ville du hatt det? Nei. Hvorfor ikke? Nei, altså, jeg foretrekker vann da. Jeg foretrekker at elever drikker vann nå. Mye bedre. Så er du opptatt av helsen til elevene på skolen? Ja, absolutt. Får de i seg for mye sukker, så blir de uopplagte, sløve. Det går ut over læring.